What? Rolig rundt nå, så lander vi. Det var ikke så kaldt. Du skal fly det hit, du! Nei, du la vær! Åh, bra det! Tommelen opp bare! Det er full gass nå, så tar du det av. Du må bare hjem og bestille deg fri. Åh, nydelig! Hva kom borti nå? Kom jeg borti det rattet der. Yeah.